De vier sitt liv til Gud. I en kirke flere hundre meter over Tinnsjøen er det messe. Fader Robert og bror Mikael tilber Gud og Jomfru Maria på nynorsk. Møy Maria signe oss. Med sitt kjæle barn som frelser oss. Fader Robert kommer opprinnelig fra USA, men har bodd i Norge i nesten 50 år. Det var en katolsk press som mente at han måtte bosette seg i Tinn. Han fikk tillatelse fra sitt kloster i USA om å bli eneboer, som var hans høyeste ønske. Jeg havnet her for å leve som eneboer. Og en eneboer er en som lever i samfunn med Gud gjennom bøn og meditasjon. Han fikk etter hvert selskap av flere munker. Bror Mikael på 31 år har vært munk i 6 år i Tinn og er fra Estland. Han må gi slipp på strøm, innlagt vann og internett, men det er ikke noe savn. Jeg har tenkt hvor mye tid mennesket kaster bort, egentlig, med å se på alt slags ting som er ikke så mye verdt. Men du hører på telemannssendinga på radio? Radio har du. Ja, men det er meningen med det var først og fremst å lære meg norsk. Høyt over Tinnsjøen består området av en rekke bygninger med kirken som midtpunkt. Bror Serafim er byggmesteren for alle husa. Han er også fra Estland, men er ikke hjemme i dag. Det er sånne kneip også som bror Serafim lærer meg. At dersom vi bruker tørkepapir, så kan vi legge det hit ved ovnen sånn, og så blir det tørre på nytt. Det finnes flere munkeklostre i Norge, men ingen slik som dette. Her er våre bærbusker, stikkels, solbær. De lever for seg selv som eneboere, langt fra folk og dyrker jorda. Men hva ellers lever de av? Ja, nå kan jeg si kanskje at jeg lever av min pensjon nå. Gjennom sine mange år i Tinn har Robert fått god kontakt med bygdefolket, og gjestene kommer og går her oppe i lia. For det er noe i alle klostre, det St. Benedikt sier, de mangler aldri gjester i et kloster. Og han sa, vi må ta imot alle som om de var Kristus selv. Rundt formiddagsmaten går praten om aktuelle saker. De er godt orientert, snakker flere språk og leser aviser så ofte de kan. Et aktuelt tema er sløsing og gjenbruk. Og vi får så mye brød som vi vil ha fra butikken. Folk vil ikke ha brød som er en dag gammel. Klosteret har også en stor boksamling med blant annet Bibelen på mange språk. Latinsk, norsk. Litauisk. Men her er også Ringenes herre og Hobbiten. Jo, det er en viss likhet, mener fader Robert. En gutt fra Kongsberg, de tok bilder av han sammen med meg og bror Serafim. Og han viste til alle sine venner og sa at han var sammen med Hobbitene, tror jeg. Det var fra Ringenes herre, det tror jeg. Hvis du ga sistersiensermunkene i Øydemark, de ville lage et paradis av det. Og vinteren kan jamt ikke være oss for god med frost og fokk og snu. Da kan det ofte over de 14 dager gå at vi ikke folk får sjå. Og plassen heter Uren, Luren, Himmelturen, Steinrøys, Steinrøys, Veldighel.